Cecilie Andreasen, da har vi landet på Værnes søndag og norgesmester. Hvordan er følelsen? Jeg veldig, veldig deilig. Vi veldig glad og stolt og redusert I dag. Ja, det har vært en lang fest I natt, eller? Ja, det har vært en veldig god og fin fest med familie og venner og supportere og alle som var der. Så det var veldig, veldig artig. Nå har jo fått fordøyd kampen litt, kanskje nesten et lite døgn etter kampen. Hvordan inntrykk har du fra de siste døgnene? Nei, veldig mange inntrykk. Man kjenner på det. Det mange som har sagt at vi må nyte øyeblikket med cupfinalen. Jeg sa sånn, ja, ja, det bare en kamp. Men det har virkelig vært en veldig fin opplevelse og enormt artig når vi vinner kampen. Og det jo ikke en, finspilt kamp fra noen lagene egentlig, men vi trakk det lengste strået, og det var ufattelig deilig. Dere trakk det lengste strået, og du matchvinner. Ja, det også faktisk. Det vart man jo. En liten bismak kanskje, at du faktisk brant straffesparket, eller? Ja, egentlig. Jeg hadde lyst til å score bare og skyte direkte I mål, men når returen kom og vi fikk satt den I mål og vi vinner, så må man egentlig bare si seg fornøyd med det. Ja, og funnet ut hva som gikk ærlig. Skjøt litt for langt til høyre, traff stangen. Men en, ja, ikke direkte retur, men retur av returen var til mål da. Og hvordan følelsen som går gjennom kroppen din da? Nei, det blir jo et sånn, det blir jo lettelse mer enn glede når det først gikk I stangen, og man setter returen egentlig, og så man ufattelig glad, men det, ut på det man tenker på så mye på arbeidsoppgaven, at det rekker ikke å tenke så mye mer enn det, og når vi til slutt vinner, og med litt varesituasjon på slutten her også, så bare, veldig deilig at vi vant. Ja, etter skåringen din, så det var ikke noe sånn elvild jubel av deg. Det ser ut som du springer ut mot tribunen og liksom dempe til tilfjøren. Ja, nei, det var egentlig mer at opphevet familien min satt der og var livredd når de skjønte at jeg skulle ta straffen, så var mer slapp av. Det gikk bra, så ja. Du nevner varesituasjonen mot slutten. 5 minutter på overtid, så utleveren til 1-1, og det blir en elvild jubel av dem. Tror du at det også der og da? Jeg så ikke situasjonen I det hele tatt, så jeg visste ikke. Jeg kom ut midt I var situasjonen igjen, og trodde de hadde skåret, så jeg var klar for ekstra omgang og stod med litt mat og sånt. Så ja, nei, vi får ta den. Ja, du ble jo byttet ut like før, men når det blir offside og ikke mål likevel, hva du tenker da? Da blir man glad da. Det ikke så mye annet enn det. Festen med supporterne I går, hvordan var den på Eidis? Det var veldig artig. Veldig fint å holde på å si, møte dem enda nærmere enn hva vi gjør på bane og tribune. Veldig hyggelig å få fest I lag. Det ikke bare vi spillere som vinner cupgullet, det alle I Rosenborg-familien rundt. Så det veldig gøy å få dele med dem. Du har vært I Rosenborg I stund nå, kjempe opp I toppen I serien hvert år og de siste 4 som Rosenborg, men alle har tatt seriegullet I år. Det var veldig nærme, 1 poeng. Men så ble det cupgull for første gang på 20 år I klubbens historie da. Har du satt litt ord på hva dette betyr for Rosenborg? Nei, det betyr jo veldig masse. Det jo noe vi har jobbet for I veldig lang tid, så det å endelig klare det. Det blir en sånn utladelsesfølelse. Vi har vært veldig nær I hvert fall I serien I flere år nå, og vært noen semifinaler I cupen og sånt, så det bare ufattelig deilig å ha noe da. Et synlig bevis å se tilbake på. Var det her med motivasjonsboost foran neste sesong, og være norgesmester? Ja, det klart det. Vi norgesmester, det var gøy. Jeg har lyst til å oppleve det på nytt, og selvfølgelig, vi vinner egentlig serien, men så vinner vi den ikke allikevel, så det klart vi vet at vi kan, og har veldig lyst til å få det til, egentlig. Ja, som du sier, sportslig så dere faktisk det beste laget I serien, og så blir det bare seriesøl. Hva tenker du om det? Det ufattelig kjipt, men ikke noe vi kan få gjort med. Vi gjorde det vi kunne, og sånn det bare. Men all I all, det blir gull og sølv I år. Det ikke så verst. All I all den beste sesongen klubben har hatt på veldig, veldig, veldig mange år, så vi fornøyde med det. Tusen takk og lykke til videre. Takk.